God president. Litt av hovedutfordringen med datalagringsdirektivet at det skjedde en enorm teknologisk utvikling. Når direktivet ble laget, så var ikke smarttelefoner så vanlig. Nå er det sånn at de ganske enkelt kan unngå en del av direktivet med at de som ønsker å sende beskjeder som ikke blir laget, enkelt kan gjøre det for eksempel gjennom Skype. Og det betyr at det, i stedet for å være et treffsikkert direktiv for å ta de mest alvorlige og de organiserte kriminelle som var hovedformålet, så rammes hver enkelt borger i stedet for som er uskyldige. Og det har vært litt av hovedkritikken i dommen. Og derfor så vil jeg jo si at det er en vesentlig forskjell på om regjeringen nå ønsker å gå gjennom dommen, for det har forståelse for, og da vurdere hva de vil gjøre, enn å bare si i dag at vi stopper implementeringen, og så gjenger vi gjennom dommen, og så ser vi hva EU-domstolen eller EU velger å gjøre. Fordi det er jo sånn at Norge stender fritt til å velge å innføre direktivet eller ikke, og så kan vi finne de treffsikre tiltakene for å ta de organisert kriminelle eller de alvorlige forbrytelsene som vi ønsker å nå gjennom bruk av datalagring. Solberg? President, jeg er veldig glad for at representanten faktisk understreker at det er behov for nasjonale regler. Det var en ganske viktig del av mitt innlegg i 2011 i denne salen, at den avtalen vi hadde, som var grunnlaget for de endringene vi gjorde, først og fremst var en nasjonalt avtale. Det var en avtale om hvordan vi skulle gjennomføre, ikke EØS-direktivet, men bekjempelsen av alvorlig kriminalitet i Norge. Og det er viktig å si at selv om teknologien beveger seg raskt, og selv om du ikke treffer alt, så spørsmålet er, skal det bety at man resignerer, eller skal man forsøke å bruke faktisk virkemidler som gjør at politiet kan bekjempe overgrep mot, for eksempel pedofiles overgrep mot barn? Skal vi kunne ha muligheten til å følge opp alvorlige kriminalitetssaker? Kan vi følge opp og sørge for at vi har et godt antiterrorarbeid? Tilgangen på kommunikasjonsdata er viktig for å få dette til. Og det er viktig å huske at selv om domstolen sier at direktivet gikk for langt i forhold til personvernhensynene, så sa de at alle disse formålene var legitime for at det skulle være regulering av det.